Svarte deg etterpå i stad. Nei, jeg brukte min siste energi på å sende deg fremover i tid, du, så kunne du finne den ultimate våpenet. Ja, du vet, jeg kunne brukt den energien på å overleve og drepe deg, ja. Men jeg tenkte, kanskje jeg skal sende deg fremtiden i stedet, sånn at du kunne finne som våpen. Du vet, dit jeg sendte deg, ikke sant, det er sånn... Like ved der du er nå, så er det en sånn våpendealer. Oi, der er de jo! Ta og snakk med de der. Hei, du kan ikke kjøpe det våpenet her med penger, vet du. En idiot som der klarer ikke å håndtere dette våpenet. Skal håndtere det med hjertet, ikke med hender. Du får åpne, men ta godt vare på den.